Mange har en forsinket språkutvikling. Faktisk så mange som 20%. Det er en av fem det. Det kan være mange grunner til at noen strever med språket. Det kan skyldes opplæring, motivasjon eller sosiale forhold. Noen trenger bare litt mer tid. Med riktig hjelp og god oppfølging tar de igjen dem andre etter hvert. Men for noen er vanskene mer alvorlige og vedvarende. Cirka 5% har utviklingsmessige språkforstyrrelser, som kalles DLD. Det er viktig å forstå at DLD ikke har noe med intelligens å gjøre. Det skyldes heller ikke latskap. Men DLD er arvelig. DLD går ikke over, men man kan bli bedre. Personer med DLD sliter med å bruke språket, både å uttrykke seg og å forstå språk. Barn kan få problemer i lek hvis de ikke får god støtte allerede i barnehagen. Hvor store problemene blir som voksen, kommer an på flere faktorer. Noen ting kan du trene på, mens andre ting er utenfor din kontroll. Det er viktig å huske at det er mye som kan gjøre det lettere å ha språkvansker, for eksempel teknologi. Ikke la språkvanskene definere hvem du er og hvem du vil bli. Finn dine sterke sider og spill videre på dem. Har du utviklingsmessige språkforstyrrelser? Bli medlem i Dysleksi Norge du også. Vi er til for å hjelpe deg, og tilby råd og veiledning, kurs og mye mer. Dysleksi Norge. For alle med lese- og skrivevansker, matematikkvansker og språkvansker.